Riktig god torsdagsmorgen alle sammen. Velkommen til kjøkkenet, som for anledningen er omdøpt til Nevnes Kro. Ja, det er det i dag. Det er din fortjeneste, Morten, ja. Daglig leder der. Velkommen, velkommen også tilbake til deg, Bjarte. Takk, hjertelig takk. Ja, hvordan blir arbeidsfordelingen dere to imellom når det nå skal kokuleres? Jeg tenkte vi skal vise litt, og så kan Bjarte være med og hjelpe til litt. Ja. Så ser vi hva vi greier å få til. Ja, greit. For nå når du har laget en tv-serie om kro og veikroer, Bjarte, ja. Det er jo det som er bakgrunnen her. Har du nå blitt flink til å lage kromat? Nei, jeg har blitt enda flinkere til å spise kromat. Ja. Ja, ikke så flink til å lage kromat. Men du, Morten, da spør jeg deg, hva er det som står på menyen i dag? Nei, i dag så står stekt flesk med rotstappe og duppe og poteter. Og tenkte vi skulle legge opp en fin, god porsjon av det. Hvor mange fleskeskiver pleier du å ha på en sånn fleskeduppetallerken? Det må da være en 5, 6, 7, ja, må vi i hvert fall ha på. Du er raus med porsjonene. Det er viktig. Ja, ja. Nå, hvis man da spiser opp flesket, kan man da gå tilbake og spør om påfyll? Hvis du orker det, så skal du få det. Ja, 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 for det er jo en scene i serien der det er en som vil ha en ekstra baconbit. Ja. Men skjer det mye hos deg at folk vil ha litt til? Det er det. Ja. Og det er helt i orden. Ja. Ja. Men så lurte jeg på dette, Morten, dette med barn. For ja, det er jo klart at norsk tradisjonsmat er jo viktig, og det kommer jo litt tilbake. Men er det mye barn som bestiller flesk og duppe? Vet du hva? Det er veldig mange familier som kommer innom. Det er stort sett barn. De ønsker å spise poteter, saus, litt flesk, medisterkaker, karbonader, og så er det som regel mor og far som vil kanskje ha litt av den andre maten med løvstek og hamburger og sånne ting. Mm. Så det er litt motsatt av det en egentlig tror, da. Ja. Men da tror jeg du har misforstått litt på Hellums Kro, Bjarte, for jeg har et klipp av dette med at den yngre generasjonen møter veikromat. Vi kan ta en kikk på det. Ja. Her var det to som ventet på karbonade, ser jeg. Dette er ikke hamburger. Vet du hva? Dette her er jo hamburgerens rike onkel, karbonaden. Det er ikke noe din eller min kro her på Hellums. Nei. Det er én destinasjon, to kroer. Nå overlater jeg ansvaret til dere. Kommer du deg ut, og så drar du over på det gamle hjemmet ditt opp på andre siden av gata. Au! Har du baller, Jan? Ja, ja, ja. Jeg har jo det, ja. Eidun! Og forresten, vi er nå offisielt i krig med Eidun. Ekte krig? Ekte krig. De som mener at du er pyste, det er noe av det tøffeste jeg har sett. Ja, jeg skjønner jo bare på med vernemaske her, Morten. Er det så mye action i virkeligheten? Ja, i store deler av dagen så er det veldig mye trafikk, og da blir det litt action, både på kjøkkenet og for oss ute. Ja, men dere slår vel ikke andre med meg? Veldig lite slåing. Ja. Det er heller å gå inn og hjelpe til og få ting til å fungere. Vi må jobbe sammen som et team, alle sammen. Ja. Ja. Så det er viktig. La oss gjøre det her nå, Morten. Nå må du forklare, hva er det du har forberedt? I dag så har vi kokt gode poteter. Mm. Vi har laget en rotstappe. Det er kålrot, potet og gulerot. Vi koker møre, og så har vi most det pent sammen med litt fløte og smør, salt, pepper og litt sukker. Da får du fram den sødmen. Okay. Og så har vi lagd en hvit saus med stekefett fra det flesket. Ja. Det er saltet sideflesk. Mm. Vi skal da legge opp på tallerken i dag. Mm. Men dette sideflesket, hvordan får du liksom perfekt? Perfekt er veldig vanskelig, for noen vil ha det veldig godt stekt, noen vil ha det litt mindre stekt. Så det er, vi steker noe litt godt, og noe litt mindre stekt, og så kan gjestene velge litt selv hva de ønsker å ha for noe. Ja, det er sånn som biff, rett og slett. Det er det, ja. Bjarte, hva er din favoritt? Nei, jeg synes jo det er godt å ha det litt godt stekt, da. Ja, det liker jeg, men ja. Og mange skiver med bacon. Ja, ja, jeg føler det er mengden her også. Ja, ja, men jeg mener, en av innspillingsdagene, første gang vi hadde flesk og duppe til lunsj på en av innspillingsdagene våre, så var Nebbenes så raus med porsjonene at vi klarte knapt å filme resten av dagen. Alle hadde bare lyst til å legge seg på sofaen. Vi var så dorske og gode og mette.
Så, men etter det så bar vi om litt mindre porsjoner, men vi hadde jo flesk og duppe flere dager til lunsj. Mm. Helt fantastisk. Du, det er jo ofte sånn spørsmål, Morten, at hvis en filmstjerne skulle spilt deg, hvem ville du valgt da? Sånn, så er jo det, jeg vet ikke, Antonio Banderas, jeg ville kanskje sagt Meghan Markle når hun fremdeles var skuespiller. Og så var Bjarte Tjøstheim, var det? Bjarte, ja. Det er... Det har ikke blitt noe bedre enn han. Nei, ikke sant. Det er, takk. Men når du ser det, altså, hva er det Bjarte har gjort? Altså, hvor realistisk er det, hans tolkning av deg? Det var det. Nei, nei. Jo, mye har han fått med, og mye er kanskje litt overdrivet med ting som er der. Ja. Det er, noe kjenner vi oss igjen i, andre så er det laget litt for TV-ruta, men det er, jeg synes han er veldig flink. Takk skal du ha. Skal ha. Takk. Du, jeg synes, Morten, at du skal få lov til å legge opp. Anretningen er jo også viktig. Hvor mye tenker dere på det sånn på kroen? Vet du hva? Det kommer, det er veldig mye trafikk av og til, og enkelte ganger så kan det gå litt over evne noen ganger, med at det skal gå veldig fort unna. Så vi prøver så godt vi kan, og så... Og så er det folk kommer dit for å spise mat, samme som vi er hos bestemor hjemme. Og da... Dette er det jeg kaller en raus porsjon. Ja, du, dette er til de som skal gå Birken. Ja. Det er... Du, for vi snakket jo om Birken litt tidligere i sendingen. Hvor mange kunder har du innom på en sånn dag? På en dag, det er nok ganske mange hundre. Ja. Så det er noen kjøper middag, noen kjøper kaffe og litt å drikke, så det blir en 400-500 middager i løpet av en sånn dag. Og alt lages fra bunnen av? Alt lages fra bunnen av hos oss. Ja. Kan jeg smake? Ja, det kan du prøve på. Jeg skal finne bestikk til dere. Ja, nå skal vi få noen vinanbefalinger. Jeg vet ikke om hva vin man anbefaler til flesk og duppe, men kanskje Leora Levi vet det. Ja, vi skal ha vin, men Morten, det stemmer det at for jeg har jo vært innom kroa når jeg skulle på Birken, og da er det fullstendig kaos. Og da er det pasta det går i, er det ikke det? Pasta og laks, det er det det... Pasta og laks, ja. Ja, ikke sant? Han ville bare få inn at han går Birken. Ja, det er sånn. Snikskutt. Helt korrekt, Esther. Men det var jo et godt poeng, det var en...